Tenkeskriving er en uformell, utforskende form for skriving. Hovedformålet med tenkeskriving er å reflektere over ideer og fagstoff i en kort skriveaktivitet, der rettskriving, tegnsetting og sjangerkrav ikke er det viktige. Elevene skriver for å utvikle tanken, og metoden er derfor nyttig for læringsprosessen i de ulike fagene. Tenkeskriving kan brukes som forberedelse til et nytt tema, som oppsummering på et emne man har jobbet med, og som støtte for muntlig aktivitet i klasserommet. Tenkeskriving er en metode for å få skriving inn i fag der det tradisjonelt ikke skrives så mye, som for eksempel yrkesfag. Jeg skal vise litt sveising her nå. Hva er det viktigste vi må ha når vi sveiser? Sveismask. Ja, det har jeg lagt frem til dere igjen. Kan vi bare hente dere i korsing? Så begynner jeg med å ha på meg vernebriller. Hørselvern må ha. Og så begynner jeg med å slipe rent. Så tar jeg på meg sveismaska. Nå viser jeg bare frem henne nå. Når vi møtes på klasserommet etterpå, så får de noen spørsmål angående sveisinga. Da er jeg nysgjerrig på hva dere fikk med dere til sveisinga på verksted. Da skal vi få noen spørsmål. Skal svare på henne spørsmålene jeg skriver opp. Fortell hva dere la merke til ved sveisinga. Hva dere kan om sveisingen fra før. Hva dere forventer å lære om sveisinga en skoleåre. Skriv det dere tenker. Gjerne være litt detaljert. Bruker vi 3 minutter på det. Så snakker vi litt om det etterpå. Sett i gang og skriv. Det å ha en sånn kort skriveoppgave vil hjelpe elevene å klare tankene. Og det å skrive ned svarene skriftlig da, vil være en støtte under samtalen etterpå. Da tar vi og går gjennom. Hva kan dere la merke til med sveisinga på verkstedet da? Ja, du. Pusset platene og brukt sveismask og handsker og justert apparatet. Mm. Og justering på apparatet. Hvorfor gjorde jeg det? Ja, Gilde. For å få rett temperatur på sveisinga. Ja. Bra observert. Så lurer jeg på hva dere vet om sveising ifra før, eller hva dere kan om sveising ifra før? Jeg vet en utmerket bindemetode for stål. Det finnes mange oppgaver en sveis kan gjøre, som bilsveising og stålkonstruksjoner. Eli, hvilken erfaring har du om sveising? Jeg kan veldig lite om sveising fra før. Jeg har kun sveiset på hobbybasis. Hva har du sveist da? Nei, litt småtteri på bil. Mm. Jeg har artig å høre at dere har, det er mange av dere som har sveist før. Går vi til spørsmål 3. Hva dere forventer å lære om sveising en skoleåre? Ja, Bendik? Ja, jeg må få lære mange flere metoder å sveis på. Ja, hvilke metoder vil du lære da? Nei, litt vertikal og horisontal. Altså pinja? Nei. Elektroder? MIG. MIG. Denne og mer til jeg skal lære enn skoleåret. Eli? Jeg forventer å lære om de forskjellige apparatene og metodene i både teori og praksis. Ja. Så forventer jeg å være god til å sveis når jeg er ferdig med en året. Ja. Så forventer jeg å lære om verneutstyr og sikkerhet i forbindelse med sveising. Kjempebra. Henne høres lovende ut. Skal bli flinke sveisere. Hold ihop i løpet av en skoleåret.